Dirigenter, kjære landsmøte. Vi må tørre å spørre oss selv hvorfor Fremskrittspartiet eksisterer. Vi må spørre oss hvorfor vi egentlig gidder å tilbringe en hel helg samlet her på landsmøtet. Hvorfor vi stiller til valg i 268 kommuner og alle landets fylker. Svaret gir seg selv i en verden hvor Gud nøyde seg med 10 bud til menneskene, men Sosialdepartementet på det meste trengte 378 paragrafer for å regulere åpningstidene på helligdagene. Landsmøte. Fremskrittspartiet trenger sitt land overfylt med offentlige reguleringer og påbud. Og det føles godt å være medlem i et parti som alltid har gått i kamp mot offentlige reguleringer. Men denne kampen er ikke over. Vi kan ikke stoppe her. For det er altså sånn at rundt omkring i landets fylker sitter det fortsatt kjipe Arbeiderparti-politikere og bestemmer hvilken skole jeg skal gå på. Og det er mange titalls tusen ungdommer som er med meg. Men hvorfor er det egentlig sånn at noen steder i landet så kan jeg legge ned en innsats, jobbe hardt og bli belønnet med å få velge hvilken skole jeg ønsker å gå på? Mens andre steder i landet så skal ikke hardt arbeid lønne seg. Jo, venstresiden sitter nemlig med en spinnvill tanke om at alle elever skal gjennom den samme kvernen. Vi i Fremskrittspartiet, vi vet at dette ikke fungerer. Vi vet at utdanningsinstitusjonene sin viktigste oppgave er å legge til rette for at hver enkelt elev får ut sitt fulle potensiale. Og jeg synes det er enda mer synd å se at rundt omkring i landets fylker så er det i forbindelse med regionreformen en diskusjon om de skal avskaffe fritt skolevalg. Jeg ble derfor svært optimistisk når jeg så at regjeringen hadde tatt inn i regjeringsplattformen at fritt skolevalg skal være i hele landet. Og jeg håper at dette er noe som regjeringen vil prioritere, og at dette er noe man kan gå til valg på og si at kjære alle sammen, vi skal få fritt skolevalg i hele landet. For kjære landsmøte, ingen av oss vet hva fremtiden bringer. Ingen av oss kan gå inn i et klasserom fylt med 7-åringer og peke ut hvem av de som 20 år senere realiserer drømmen sin og blir Norges største arbeidsgiver. Vi kan ikke forutse at 10-åringen som leker med Lego på pikerommet finner opp en ny medisin. Vi kan ikke vite hvem som bærer på en hemmelig drøm om å gjøre noe stort, om å satse, jobbe hardt, for så å høste belønningene. Men vi kan lage et samfunn som forteller enhver at drømmen er verdt å ta vare på. Vi kan lage et samfunn som forteller det motsatte av sosialismen og janteloven. Vi kan si til hver eneste 11-åring som lager avis og selger i nabolaget. Hver 15-åring står opp klokken 7 om morgenen for å plukke jordbær om sommeren. Hver 17-åring sitter foran PC-en og lager programmer, og til alle de som jobber hardt på skolen. Du kan bli noe. Du kan hvis du vil. Det er lov å lykkes. Og kjære landsmøte, la det være Fremskrittspartiet sin oppgave å gjenreise et samfunn hvor den største lykken i livet ikke er å få sin egen post på et offentlig budsjett, men å stå på egne ben og realisere sine egne drømmer. Kjære landsmøte, fuck janteloven.